Sliter du med å rettferdiggjøre eget rusbruk? Etter mange år med kranglete familie, har jeg nesten gitt helt opp å ruse meg. Løsningen kan være enkel. Bruk det medisinsk. Etter at jeg begynte å bruke LSD medisinsk, så har jeg fått et mye bedre forhold til familien. Og bark. Og sommerfugler. Se på. Ta på. Grille. Medisinsk LSD er utviklet av Thomas Teige, professor ved Institutt for adferdspsykologi. Gjennom flere år har han testet bruk av narkotika som medisinsk behandling. Som i dag, våknet opp med tett nese, litt LSD, og nå, ingen nese. Medisinsk LSD gir deg uante kreative evner, og økt evne til refleksjon. Grunnen til at jeg har vært deprimert kan være noe jeg har opplevd. Eller aliens. Medisinsk LSD gir deg en ut-av-kroppen-opplevelse der du kan se alle sider av deg selv og velge den du liker best. Så hva venter du på? Unngå å bli stigmatisert og få tilbake den gode rusfølelsen. Bestill medisinsk LSD i dag. Bruk av medisinsk LSD har ingen vitenskapelig dokumentert effekt. Inneholder skadelige kjemikalier, er avhengighetsdannende og kan utløse alvorlig psykose. LSD kan også inneholde spor av nøtter.